25, så det er vel 19 nuller. Her er det gammel spor. Nå står vi på Holmtjenna. Dagens gåtur. Kommer vi inn at 17.30, etter en par timers gåtur, kommer vi til dette. 7.6.5. Ja, den er fint. Da er det bare å sette i gang jobben da.
Velkommen til Store Bål og 27 minus. Inne i granskauen, da. På morgenen. 20.22, ass. Is. Isfiske. Ja, riktig. Sånn skal det være. Sånn, her sitter vi midt på natta nå. 33-34 minus og spiller sjakk. Så klart, bålhaugen. Bål. Her har vi en sånn... Eivind Hellstrøm har vært her og fiksa sånn kjøkken for oss. Jeg er jo kjøkkenmontør, så det jeg som har skrudd det der. Ja, her har vi Eivind Hellstrøm. Nei, Eivind Hellstrøm, sier jeg. Ja, Eivind Hellstrøm. Det var han. Eddie Hellstrøm. Eddie.
fisker der. Andre stangen sin. Så nå er det fiskekonkurranse. Ja, kald kaffen her, så greit det. Ja, det kaldt vann, det varmt vann, eller, Ronny? Så greit det. Ja. Varmt. Ja, takk, takk. Varsågod. Takk. Åh, da blir varm kaffe hatt. Hva moralen I denne historien? Åh. Det ikke bare å få seg kaldt vann på fjellet I 30 minus og 40 minus. Tenk på det, dere. Så her deler vi kaldt vann. Nei.